Og Guds ord det som alltid et tema når vi samles i menigheten. Vi samles i kirka, så Guds ord alltid et tema. For at Jesus beskrives fra første perm og til siste perm i Guds ord. Bare vi leser med øynene åpne, så ser vi Jesus helt fra starten og helt til slutten. Så det menighetens oppgave, det å forkynne hva som står i Bibelen. Og vi har i ulike sammenhenger, så vi forskjellige tilnærminger til Guds ord. Og tilnærmingen til Guds ord, det mener jeg at vi har forskjellige måter å gjøre ting på, forskjellige måter å oppfatte Guds ord på. Vi har forskjellige typer kulturer i kirke og bedehus, menighetslokaler, store konferanser, store sammenhenger og små sammenhenger. Men alltid så det forskjeller, men allikevel så Guds ord det samme. Mange som har gått i kirka i mange år, de har aldri lest Bibelen. De har aldri lest Bibelen fra perm til perm. Mange går i kirka som hører Guds ord kanskje på søndagen, eller en gang i uka, eller en gang i måneden, og det godt nok. Men tørsten etter Guds ord, tørsten etter troen på Jesus kommer av forkynnelsen av ordet. Og forkynnelsen av ordet, det Kristi ord som blir forkynt. For det står jo at ord om korset en dårskap for det som går fortapt. Men for oss som blir frelst, så det en Guds kraft. Og så står det i Romerne 10, så står det, men hva sier den? Ordet det nær i din munn, ditt hjerte. Det troens ord, det som vi forkynner. Og dette troens ord, det ikke bare en eventyrfortelling. Det om Gud og skapelsen, og Noah og arken, og Samson og David og Goliat, og alle disse trosheltene opp gjennom tida. Det ikke eventyr, det Guds ord. Og så står det da at i Salme 119 så står det da at summen av ditt ord sannhet. Og til evig tid står all din rettferdslov fast. Om vi tror på Gud som har skapt oss, om vi bor i nord eller sør eller øst eller vest, så har Gud en gang i tida bak der skapt mennesket. Adam først, og så Eva. Adam betyr menneske, og Eva betyr mor til alle som født. For vi har en betydning av alle våre navn. Men ordet gitt oss til frelse, og ordet gitt oss til gjenopprettelse. Ordet gitt oss til legedom. Ordet til overbevisning om synd, og rettferdighet, og omdom. Og ordet gitt oss til helliggjørelse og et evig liv. Et evig liv. Gå ut og snakk med folk om tar du imot Jesus, så får du et evig liv. Det høres ut som et eventyr. Altså, Bibelen full av ting som du må få lys over for å kunne se. Altså, Guds liv og Guds forståelse som gitt til oss, det at vi må bli født på ny, sånn at vi kan lære han å kjenne. For det står at uten at en blir født på ny, så kan man ikke se Guds rike, står det. Men Guds evangelium, det gitt til oss, og det gitt til menigheten, for at menigheten skal forkynne det, for makter og myndigheter i dette himmelrommet, og til menneskets frelse, til menneskets gjenopprettelse. Og når Jesus han døde på korset, så sa han det var fullbrakt. Det fullbrakt. Og så kan man stille seg spørsmål, hva det som fullbrakt? Det spørsmål som trenger å få et svar på. Hvilken livsoppgave hadde egentlig Jesus? Vi vet at Jesus han kalt Guds sønn, men Jesus Guds sønn, for at vi tror at Jesus Guds sønn.
For at vi har fått troen i vårt hjerte, og at vi tror at det som står i Bibelen, det er sant. Det som står i Guds ord, er sant. Og vi tror på at det er en Gud som har skapt alt. Og vi vet det, gjennom Johannes evangelium, at alt er blitt skapt gjennom han som var før alle ting. Og det er Jesus. Han er kalt Ordet, han er kalt Herren, han er kalt Gud, Sønn, gjennom hele skriften tilbake. Og ved hans fødsel så er han menneskesønnen som kom til oss som et menneskebarn inn i denne verden for å ta på seg vår synd og vår skyld på korset, slik at vi skulle ha fred. Vi vet at det er en Herre, en tro, en dåp. Du kan prøve å si det i en annen sammenheng der du ikke normalt er til vanlig. Om du går i Luthers kirke og sier det finnes bare en dåp, da har du et diskusjonsevne etterpå, automatisk. Det kan vi godt diskutere, men Bibelen sier det er en tro, en dåp. Det er et syndefall. Vi vet at mennesket falt i synd og valgte å gå sin egen vei. Men vi vet også det at det er en gjenopprettelse. Det er en gjenopprettelse som Jesus gjorde da han sa det er fullbrakt. Og det står så tydelig at vi er ett Guds folk. Vi er sammen i en ånd, en atmosfære, i en enhet. Så er vi som er født på ny. Vi er en folk, vi er ett folk. Vi er en sammenheng. Vi er sammen i en ånd. Jøder og hedninger. Det er på nytt igjen, og på nytt igjen så kommer jødeforfølgelse, antisemitisme, der vi ser at rundt omkring i verden så får jødene, de får liksom skylda for alt. Men det står at vi er podet inn i en edelt tre med jødiske røtter og jødisk innhold. Frelsen kommer fra jøder. Vi kan jo alt det her, men det står i Guds ord, og vi tror på det som står i Guds ord. Men så står det at vi er frelst av nåde. Og da lurer vi på det, hvorfor ble vi frelst? Hvorfor ble jeg frelst? Hvorfor er ikke naboen frelst? Hvorfor er ikke den frelst? Hvorfor er ikke broren min frelst? Hvorfor er ikke søsteren min frelst? Vi er en ungeflokk på 5. Det ble bare meg som ble frelst. Og så lurer vi på disse tingene her, men vi har ikke svar på alt. Men det er gjennom Guds nåde som vi er blitt frelst. Og denne troens gave som vi har fått i frelsen, det var vi og snappet tak i. Vi sa ja. Vi bøyde vårt liv. Vi bøyde vårt hjerte innfor han. Og da takket vi ja til denne troens gave. Og vi var heldige. Jeg var heldig. Den 31. august i 1986. Og vi vet, sånn høvelig, den tiden vi ble frelst tilbake i tid. Og så står det et ord at våre øyne skal være festet til Kristus. Vårt liv skal være festet med våre øyne til Kristus. Vi skal følge med hva han gjør. Vi vet at i Bibelen så står det at Israel, det blir kalt for tidens ur, klokka, så langt på natt er vi kommet. Bare se på Israel. Men våre øyne skal være festet på Kristus. På Guds ord. Hva sier Gud? Hva sier ordet om vår tid, der vi er? Våre øyne skal finne ut hva Gud har, og hva Gud gjør i denne tida. For Gud gjør mye i denne tida. Om ikke vi ser det med våre egne øyne, så skjer det mye bakom kulissene. Så står det et ord i Salmene, 123, vers 2. Det er et veldig fint ord. Så står det, like som en tjeneres øyne følger sine herrers hånd. Like som en tjenestepikes øyne følger sin frues hånd. Slik følger våre øyne Herren vår Gud, til han blir oss nådig.
Og den dagen når Jesus han dro til himmelen på Kristi himmelfartsdag, som vi kaller det for, så stod disiplene og stirret opp imot himmelen. De så at Jesus bare ble løftet opp i en sky og ble borte foran øynene på dem. Og måtte vi stirre opp mot himmelen og lengte etter hans gjenkomst. Der han sa så tydelig at på samme vis som han dro, så skal jeg komme tilbake. På samme vis skal jeg komme tilbake. Men vi nærmer oss hurtig denne dagen. Det så mange som har fått åpenbaringer i den siste tiden om Jesu gjenkomst så nært. Vi har en urolig tid, og det mange ganger i urolige tider, kriger, konflikter, fattigdom, smerte og forfølgelser, der det lettest å rope til Gud, for at vi har ingen andre valg. Vi har ingen andre valg. Det kun Gud som vi kan rope på, når vi ingenting har. Når vi ingenting, når vi står der og har ingenting, så kan vi rope på Gud. Nå kommer han oss til hjelp i rette tid. Men mange har problemer på arbeidsplassene, i økonomien, og dette med nærhet, familie, bekymringer for lånegjeld, mange andre uroligheter, politikken og i det offentlige rom. Det så mye. Det så mye. For media kjører på, informasjon og negative signaler, negative løgner og ting som bare vi fôres med hver dag hvis vi sitter og følger med alt det her. Men jeg sier, vi trenger ikke å se og høre på alt det der. Vi gjør ikke det. Men denne verdensarena som vi har inne i stua vår, og på telefonen vår, og på padden vår, og som vi hele tiden har kontakt med, hele verden på et sekund, så vet vi hva som skjer nede i Sør-Afrika, nede i Filippinene, Australia, Amerika. Og hvor det måtte være uroligheter eller positive ting, for det så skyld, men det det lite av i media. Så har vi det. Rett i handa bare noen sekunder etter det skjer. Vi har livesendingene, når det krig og spetakkel, og kulen flyg, og brann, og bombesprenger. Det liksom, det live i handa, der vi kjører bil, eller om vi sitter på jobben, eller om vi sitter langt på fjellet, så har vi verden i handa. Men, så står det i Salme 141, for til deg, Herre, ser mine øyne. Til deg tar jeg min tilflukt, utøs ikke min sjel, står det. Og det så fantastisk. Og jeg tenkte vi skulle lese noen ord fra 2. Krønikebok, kapittel 6. Det har du her. Hvis du har lyst til å følge med i Bibelen. 2. Krønikebok, kapittel 6, vers 8. Og det de første setningene der jo veldig, veldig kjente ting, også i dag. Det uroligheter i Israel, blant annet på grunn av det her. Det står jo i vers 8, så står det kongen i Syria lå i krig med Israel. Det jo ikke noe nytt, til sant. De jo hele tiden i krig med Israel, i grenseområdene oppe i nord, på Golanhøydene, der de skyter inn noen raketter, og Israel inni der og gir dem et stikk, og så får de slutt på dette, en liten stil. Men det en annen sak. Men så står det at han rådførte seg med mennene sine og sa, på det og det stedet vil jeg slå leir. Men Guds mann sendte bud til Israels konge og sa, vokt deg, dra ikke forbi dette stedet, for syrerne har dratt ned der. Så sendte Israels konge folk til det stedet som Guds mann hadde nevnt for ham, og advarte ham for, og han tok seg i vare der. Dette hendte ikke bare en gang, men flere ganger. Kongen i Syria ble svært urolig over dette, og han kalte mennene til seg og sa til dem,
kan dere ikke si meg hvem av våre folk som holder med Israels konge? Han trodde jo at det var noen som bedrog han. Noen som tystet, som vi sier i dag. Og da så en av mennene han sa, det har seg ikke slik, herre konge. Det Elisha, profeten i Israel, som åpenbarer for Israels konge hvert ord du taler i ditt sengekammer. Det jo litt heftig. Han sa, gå og finn ut hvor han så jeg kan sende folk dit og hente ham. Og det ble meldt om at profeten han var i Dothan. Det jo et landsby, eller et lite område oppe i nord. Og da sendte kongen dit hester og vogner av en stor hær. Og de kom dit om natta og omringet byen. Og da tjeneren til Guds mann sto opp tidlig om morgenen og gikk ut. Fikk han se en hær med hester og vogner omringet byen. Og tjeneren sa til ham, å min herre, hva skal vi gjøre? Det kom frykt over ham. Det kom frykt over han tjeneren. Da så han hele her. Og sikkert sett sånne filmer på TV på Ringenes herre og mange av de her andre som sånne tusenvis av soldater med hester og våpen fra gammel tid. Og noe sånn her så han for seg den her guden som var ute og så hester og vogner i omringen av byen. Så sier han Elisha, jeg synes det stilig, frykt ikke. Frykt ikke. De som med oss flere enn de som med dem. Og så får han se noe spesielt. Og Elisha ba og sa, Herre, åpne øynene hans som kan se. Og Herren åpne guttens øyne. Og han fikk se at fjellet var fullt av hester og vogner og ild rundt omkring Elisha. Det stilig. For da får han et innblikk i åndens verden. Hva det som foregår på slagmarken. Og så, da så syrerne kom ned til ham, så ba Elisha til Herren og sa, slå dette folket med blindhet. Og han slo dem med blindhet, som Elisha hadde bedt om. Og da sa Elisha til dem, dette ikke den rette veien, og ikke den rette byen. Følg meg, så skal jeg føre dere til den mannen dere leter etter. Så førte han dem til Samaria. Og da de kom inn der, sa Elisha, Herre, lat opp øynene deres, så de kan se. Og Herren åpnet øynene deres, så de fikk se at de var midt i Samaria. Det jo det vi kaller i dag for Vestbredden, som så populært å si på NRK og TV 2. Og da Israels konge så dem, sa han til Elisha, skal jeg hogge dem ned? Eller hva skal jeg gjøre med dem? Liksom? Nei, du skal bare slappe av, du skal ikke hogge dem ned. Du skal bare gi dem mat. Gi dem drikke. Og kongen var jo lydig mot han, profeten. Og så han ga dem en skikkelig og måltid mat, og så sendte han dem hjem igjen. Og de kom ikke mer tilbake til Israels land. Og jeg tenker at profetens styrke i troen, og kongens ydmykhet og respekt for profeten, og Herren, og denne troen som profeten hadde. For det var ingen andre enn han profeten og han Guden, som så denne ilden av hester og vogner rundt dem. Og de hadde tro for å gjøre dette. Og Guds ord kom til Elisha, og han blind dem her, så de ikke ser. Blind dem. Og det skjedde. Og det fantastisk. Når ting vanskelig, så kan man be til Gud. Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe oss? Så kommer Gud. Gjennom troen, så kommer han. For Jesus, han sa jo så tydelig når hans virksom, så sa han det at han gjorde ingenting, sa ingenting, uten at han så Faderen gjorde det først. Uten at Faderen sa det først. For Jesus hadde en åpenbaring om hva Faderens vilje var i alt han gjorde. Og da ble det en sånn treff, da ble det en innertier. Hele tiden med Jesus. For han levde i dette. Og denne vinteren og denne våren, så har jo Salme 91
blir talt om, lest og proklamert hos mange. Frykten for pest og frykten for ødeleggelse har plutselig fått en mer virkelig betydning, hvor dette ordet gir trøst, og det gir fred. Og her i mars-april, april, der det kom en melding fra Italia, der de hadde rundt 10 000 mennesker som var døde av denne pesten, på veldig kort tid. Så kommer Salme 91, vers 7. Om 1000 faller ved din side, og 10 000 ved din høyre hånd, til deg skal det ikke nå. Og dette ord fikk en ny mening for meg i hvert fall. Og faktisk det mulig også i vår tid. Og vi vet jo at spanskesjuka, den var jo i 1917-18, sånt. Det var 50 millioner mennesker som døde av en sånn pest. 50 millioner, det var mest bare unge folk. Nå er det jo eldre folk, og noen unge da. Så du kan se at det er veldig spesielle ting som vi opplever. Men frykten kan vi legge på Jesus. Den uroen kan vi legge på Jesus. Han kan livnære oss i vanskelige tider. Han kan gi oss de rette menneskene, de rette handelspartnere, de rette personer som kan være med og hjelpe oss videre fremover, der vi kan stå sammen. Og det trengs menigheten enda mer i vår tid. Når ting er vanskelig, så trengs menigheten mye mer. Men Guds ord tar aldri feil. Vi er levende gjort i Kristus. Vi som en gang var døde fra i våre gjerninger. Vi er levende gjort i Kristus. Og troen som har gitt oss, den overvinner verden. Den overvinner omstendigheter. Jesus han seirer over synd og sykdommer og våre omstendigheter. Det har han tatt på seg. Våre svakheter, våre fattigdom, nakenhet. Alt det som er liksom der vi er bare oss selv. Det står at himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldri forgå. Det står i Romerne 6, slik skal også dere regne dere som døde fra synden, men levende for Gud i Kristus Jesus. Vi er levende for Gud. Og det er nok for oss. Det er nok at vi er levende for Gud. Så kan man stille seg spørsmål, hva betyr synd? Hva betyr ordet synd? Er det for at vi klipper gress på søndag? Eller at vi gjør noe arbeid på søndag? Nei, det betyr å bomme på målet. At menneskets liv og menneskets livsfører, vi bommer på målet. Det er synd. Å leve synd er å ta feil retning i livet. Men hva betyr død? Ordet død, hva betyr død? Det betyr atskillelse. Jesus når han døde på korset, så gikk han ned i døden. Så tok han nøklene fra døden, og dødsriket kunne ikke holde han igjen. Han tok nøklene fra den onde selv, for han hadde ingen makt lenger over mennesket. Og denne troen som vi har fått, det er at når vi er dør, så skal vi ikke råtne her på denne jorda. Vi skal inn i himmelen. For vår ånd er allerede satt i himmelen med ham. Selv om vår kropp blir lagt til hvile, så vår ånd er allerede inn i himmelen med ham står. Og dette er jo det er kjernepunktet i kristen tro. Det er jo kjernetingene i troen. Det er at Jesus har dødd for oss, for at vi skulle ha liv. Og han har ikke etterlatt oss farløs. Han har ikke gitt oss, liksom på båten, så vi sier. Han har ikke lemnet oss. Han er her sammen med oss. Han bor ved troen i våre hjerter. Men Gud skapte jo mennesker for å ha fellesskap med mennesker. Han skapte mennesker for å være sammen med oss. For at han skulle være sammen med oss i hverdagen og bevare oss i troen. Han skulle bevare oss i
de hverdagslige tingene, de hverdagslige omstendighetene. Men denne adskillelsen kom inn, og synda kom inn. Men vi frikjøpt. Vi frikjøpt fra synden og døden. Denne adskillelsen. Vi satt inn i fellesskap med ham. I Efeserne 1:17 så står det at jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, Herlighetens Far, må gi dere visdom og åpenbaringens ånd til kunnskap om seg, og gi deres hjertes opplyste øyne, så dere kan forstå hvordan håp han har kalt dere til. Hvor rik på herlighet hans arv blant de hellige. Og overveldende stor hans makt for oss som tror, etter virksomheten av hans veldige kraft. Og så det at når vi har et bønneliv, vi har et aktivt liv sammen med Jesus, og vi ber til ham, Herre hjelp meg, Herre vis meg veien videre fremover. Herre vis meg hva min oppgave i livet, hva vis meg meningen med hverdagen. Og så står det at i Salme 101 så står det at mine øyne, altså Guds øyne, ser etter de trofaste i landet, for at de kan bo hos meg. Den som ferdes på den rettskafnes vei, han skal tjene meg. For Guds øyne ser etter meg og deg. Guds øyne ser etter oss. Det står at også en annen plass så står det at Guds øyne farer over hele jorden for å komme til hjelp for den som søker ham. Farer over hele jorden for å komme til hjelp for hver den som søker ham. Ja. Troens gave, det bare å ta imot. Det var det eneste som jeg trengte å gjøre 31. august i 1986. Jeg tok imot i mitt hjerte denne troen. Jeg visste ikke så veldig mye om hva som står i Guds ord. Litt visste jeg. Jeg har vært på søndagsskolen. Og takk Gud for alle søndagsskoler. Barnemøter. Men mange har stått imot dette kallet i mange år. Og de dør uten å få oppleve frelsen. Jeg husker for mange år siden hvorfor vi kom i prat i det vet ikke jeg. Men han mannen fortalte meg det at han har vært kalt av Gud i alle år, en eldre mann. Og han sa det at men nå det kallet stilnet, sa han. Og det det som skummelt. Når du står imot kallet i alle år, det at det kallet stilner, og det ikke det. For det ingen som kan komme til himmelen uten at Faderen drar ham. Og vi kan ikke frelse en eneste en. Det står at vi kan ikke frelse en eneste en. Det kun gjennom Jesus Kristus at Faderen drar ham inn til himmelen. Og det ikke gjennom dåpen vi blir frelst. Det ikke gjennom sakramenter vi blir frelst. Det ikke gjennom de ytre tingene vi blir frelst. Det gjennom å ta imot troens ord, troens gave. Så ja, Jesus, jeg tror at du døde for min synd. Og det det som den store forskjellen. Jeg vet Martin Luther, det det han ble kjent for. Men det jo hva skal jeg si, stilnet ut etter mange hundre år etter han levde. Rettferdiggjørelse ved tro. Det det han ble kjent for. Og han fikk en åpenbaring av troen. Troens gave som skulle til for at mennesket skulle bli frelst. Han har lett Romerbrevet, han skjønte det. Men det var mange andre ting med Luther som ikke var så bra. Men det skal ikke jeg si så mye om nå. Men denne troens gave, alle vi som i det frimenigheten, vi har jo det, du må komme til omvendelse. Så må du tro på Jesus. Du la deg døpe, la deg fylle med ånden. Og så alle det her med livet, og det jo de grunnleggende ting. Men det kommer til at i denne tiden så må vi tilbake til de grunnleggende ting for å komme videre. Forstår dere det jeg sier? Forstår alt maktet i han som gjør meg sterk. Han gjør meg sterk.
For Gud oppløser dine åndelige øyne for å se hva han holder på med. For vi kan ha så mye planer vi vil. Vi kan ha så mye greie og gode intensjoner, planer. Men det funker ikke. Men våre øyne må være mot han. Herre, hvilke planer har du? Jeg har hørt så mange ganger, Herre, velsigne våre planer. Jeg har gjort det selv. Men sånn funker det ikke. Vi må få tak i hans hester og ild og vogner som står rundt oss til enhver tid. Hans engleskare som bare gir oss den tryggheten. Men vi ser det ikke i hverdagen. Vi vet at det finnes, for det står i Guds ord. Det står i Guds ord. For det står at like som Faderen reiser opp de døde og gjør levende, slik gjør også Sønnen de levende, den han vil. Vi var døde for i våres gjerninger, i våres liv, som hedninger, uten håp og uten noe i livet. Men når Jesus kom, så ble det alt snudd på høy. Dette troens ord er det som gjør oss heil. Vi blir heil. Vi blir heil gjennom troen. Paulus har fullført sitt kall. Og det var først og fremst for å fullføre Guds ord. Vet du hva det siste brevet som Paulus skrev? Vet du hva det er brev i Bibelen? Er det noen som vet det? Ingen som vet det. 2. Timoteus brev. Han sannsynligvis skrev han det i Roma. Han satt i fangenskapen der. Og de siste kapitlet, de siste versene der, så står det at den første rettssaken som han var igjennom, alle forlot han, var alene tilbake. Og så helt på slutten av det brevet, så står det at han hadde noen få nære medarbeidere, skulle hilse fra dem og til den kjære Timoteus, som var hans trofaste sønn i troen. Han hadde jo ikke barn, så vidt jeg vet. Men han hadde mange sønner og døtre som har vært med og fostret fram som troende søstre og brødre. Men troen på Guds ord, en kraft til omvendelse, en kraft til frelse, en kraft til et nytt liv, en kraft til et evig liv sammen med skaper. Et kraft til et liv i denne tid, og inn i evigheten. Like som Elisha, så inn i det himmelske, så kan vi også det. Jeg vet ikke om du har drømmer ofte. Bruker du å drømme ofte? Du har sikkert hatt drømmer om forskjellige ting. Men syner og drømmer, det går litt sånn i hverandre. Og jeg er sikker på det at vi har hatt litt sånne her ting, opplevelser alle sammen, der vi ser inn i noe vakkert, noe fint, noe fantastisk noe. Og det kommer en tid som du kan faktisk se det med dine virkelige øyne. Jeg har flere sånne opplevelser. Jeg har sett inn i noe som jeg ser faktisk skjer etter en stund. Jeg har ikke forklaring på det, men jeg har sett det. Men vi kan stole på det som Gud gir oss. Vi kan alltid stole på hans ord. Denne tro som overvinner alt. Denne tro som overvinner verden. Så jeg skal avslutte med å lese fra Salme 121. Og løfte mine øyne til fjellet. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer fra Herren, himmelens og jordens skaper. Og han skal ikke la din fot vakle. Din vokter skal ikke slumre. Se, han slumrer ikke og sover ikke. Israels vokter. Se, Herren er din vokter. Herren er din skygge i din høyre hånd. Solen skal ikke stikke deg om dagen, heller ikke månen om natta. Og Herren skal bevare deg fra alt ondt. Han skal bevare din sjel. Og Herren skal bevare din utgang og din inngang fra nå av til evig tid. Amen.